God morgen. Vet ikke, jeg skulle bare sjekke om jeg hadde krøller. Det hadde jeg. I dag så skal Petter og jeg gå tur hos mamma, og vi skal grille og sånn. Altså ute. Vi skal grille pølser og sånn. Sammen med mamma, foreldrene til Petter og Petter og meg. Men nå holder jeg på å lage frokost. Jeg skal lage frokost. Burrito, er det det heter? Jeg vet ikke. Jeg har laget det en gang før, veldig godt, så da tenkte jeg skulle prøve meg på det igjen. Med litt sånn rester og sånn. Petter er i badet, tar seg et bad, sånn på... Jeg har lyst til å si morgenen, men klokka er 11:30, så er det ikke sånn ordentlig morgen. Så jeg skal vise, tenkte jeg skulle vise til hvordan jeg lagde den. Det du trenger er stekt egg, spinat, litt sopp, soltørka tomat, og så trenger du en form for tortillalefse. Har jeg lagt ut tortillalefsa og lagt på spinat. Det er steg 1. Steg nummer 2 er å steke sopp med litt grann salt og pepper. Da har vi også lagt på soppen, så nå skal vi steke et egg, og så er vi nesten ferdig. Da er egget lagt på. Jeg stekte det mest på den ene siden, så bare la jeg det litt over på den andre siden, bare for å steke det litt på begge sider. Det trenger man ikke gjøre. Så nå er det siste steget bare å ta på soltørka tomater, og så er frokosten ferdig. Prøv å la olja renne litt. Og det er veldig vanskelig å få soltørka med tomater til å ligge pent på tallerkenen. God morgen! I dag er det mer morgen enn kveld når jeg står opp. Se, det er lyst ute. Klokka er 10:50, men jeg har vært våken siden 11:30. Jeg bare orket ikke å stå opp med en gang. Men jeg tenkte at jeg skulle stå opp, eller jeg sto opp. For jeg måtte selvfølgelig tisse, og da tok jeg penicillina mi og nesesprayen og den andre pila også. Og så gikk jeg også, og det var, jeg tror det var rundt 9, men så gikk jeg og la meg igjen, og så sovna jeg. Det var ikke helt planen, men jeg, så lenge jeg, altså, who cares? Jeg tenkte det at jeg skulle prøve å spise litt mer normalt i dag, eller altså litt til normale tider heter det vel kanskje mer. Så derfor så tenkte jeg at jeg skulle lage meg noe mat nå. Så man får se hva jeg lurer på, om det bare kommer til å bli en eggerøre av noe slag. Og så har jeg satt bommen, for det er kaldt her. Men jeg har ikke feber. I hvert fall ikke enn så lenge. Så vi krysser fingrene for at dette blir første feberfrie dagen på veldig lenge. Jeg skal også få satt på en vask. For rett før jeg gikk og la meg i går, så fikk jeg et sånt lite kick, og så rydda jeg en sånn lite hjørne av rommet mitt. Så jeg skal si at hvis jeg etter hvert i kveld, hvis jeg får slappe av litt og sånn, så kanskje jeg har litt mer energi, så kanskje jeg kan få rydda litt mer på rommet mitt. Who knows? Jeg skal bli litt flinkere til å drikke vann, tenkte jeg. For jeg må få i meg... For det første så må jeg få i meg væske nå som jeg har vært syk, så jeg har liksom på en måte litt, hva skal man kalle det, oppdaget igjen hvor godt det er med vann. Så jeg tenkte at jeg skulle lage litt isbiter som jeg kan ha i fryseren. For jeg har også tatt opp bacon i terninger som jeg skal ha til middag i dag. Også for å gi litt smak til vannet, for jeg... Problemet jeg har med vann er det at jeg synes det blir så kjedelig. Men litt. Derfor skal jeg spruse det litt opp med litt sitrondråper. Så jeg bare tar... Nå som jeg har tatt vann i formene, så bare spruter jeg litt sitrondråper i hvert rom. Og litt utenfor tydeligvis. Det var veldig vanskelig å gjøre samtidig som man filmer. Så
sånn, og så bare setter jeg på lokket og legger det i fryseren. En liten oppdatering fra i går viser seg at den trekanten skal være foran, så jeg gikk ikke med ting feil vei. Følte at det var en sånn kjekk ting å oppdatere om, bare for at sikkert jeg skal tro at jeg faktisk var helt gæren. Jeg har funnet ut at til frokost i dag så skal jeg bare, eller frokost/lunsj, skal jeg bare lage en eggerøre. Da bruker jeg bare 2 egg, siden det bare er meg. I går så tok jeg forresten på meg Essie-neglelakken uten å bruke noe sånn base coat eller top coat eller noen ting. For jeg tenkte jeg skulle sjekke kvaliteten på, holdt jeg på å si, hvor lenge han holder og sånne ting. Essie var min absolutt favoritt neglelakkmerke før. Og så fant jeg hele tiden liksom neglelakker som hadde det med å vare lenger på neglene uten å chippe og sånne ting. Så jeg falt litt bort fra det igjen. Men jeg har jo en hel haug. Nå skal jeg bare pepre litt. Jeg har jo en hel haug med Essie neglelakker. Så jeg bruker det jo. Men jeg tenkte jeg skulle prøve å komme tilbake til min store kjærlighet, som er Essie neglelakk. Og jeg bare elsker den fargen her, fordi at dere vet jo hva jeg føler om rød. Jeg tar ikke noe mer væske eller noe vann eller melk oppi her. Du kan selvfølgelig bruke begge deler. Jeg synes alltid det er best hvis jeg bruker melk. Du kan også ha fløte oppi hvis du har det. Men jeg synes det blir litt for vannet ut når du bruker vann. Så jeg liker best å ha i melk, men i dag så tenkte jeg at jeg bare skulle lage det bare av egg. Det skal være litt deilig å komme tilbake til, på en måte, hva kaller man det? Normal rutine når det gjelder mat og sånne ting. For jeg er i hvert fall liksom sånn, når jeg er syk, så det er ikke det at jeg nødvendigvis mister matlista mi. Jeg husker ikke hvor langt jeg kom. Jo, med matlist. Guro er her. Guro, kom og si hei. Hello. Vi må også gratulere Sandra med dagen. Gratulerer med dagen, Sandra! Jo, det er ikke det at jeg nødvendigvis mister matlysten når jeg er syk. Jeg bare får lyst på all mat jeg ikke skal spise. Så tilbake til normalen, kaller man det her. Ish. And back to the normal-ish. Yes. I Norge. Nei, jeg badet jo masse i Parga, for det var så varmt. Det måtte man jo bare. Jeg hadde jo nødt til det. Kostet han? Ja. Sånn som jordskjelv når du svømmer. Solnedgang i, nå holdt jeg på å si vannsjø, for vi har snakket så mye om vannsjø. Hva heter det? Nes? Nes, ja. Sånn her ser det ut når vi driver og organiserer skap og skuffer. Her har vi skrevet opp hva som vi må bruke de 2 neste ukene, som er da ting som går ut på dato. Så lager vi lister over alt vi har i skapa og sånne ting. Jeg har fått med meg en hel flaske med vann allerede, mens jeg sitter her og skrevet. For jeg hadde isbiter i dag, men de har smeltet. Mens Guro står for selve sorteringen. Vi er ferdig, eller vi har gått gjennom det som er i kommoden. Nå tar vi det som er i skap og sorterer det sånn som det skal være, og skriver opp alt vi har og sånne ting. For da vet vi det mye bedre enn når vi da... Jeg skjønner ikke hvorfor er ikke den der frossen. Er ikke det sånne ting som mamma kjøper alltid frossent? Jo, men den er ikke noe sånn. Nei, det ser jeg. Nei, men den skal ikke være i frossen heller. Den har kjøpt tint. Ah, sånn sett. Her er noe vi må spise til frokost de neste dagene. Proteinflingor. Begynn dagen med det. Det var vanskelig å skrive med noen.
Så har vi litt glutenfri greier, og litt cornflakes. Vet du hva som hadde vært godt? Cornflakeskyllingen din en dag. Har Petter fått smak på den? Nei. Men den er ikke til august. Ok. Ja, nei, da kan vi godt spare til nye cornflakes. Spare til nye cornflakes. Jeg tror vi har penger til å kjøpe cornflakes, liksom. Det var mer som en spøk, da. Mm. Jeg vet ikke om vi kan bruke den her. Ja, for cornflakeskyllingen din hadde vært god å ha. God å ha. Altså, dritgod å ha. Ja, men altså, det hadde vært godt å ha den en dag. Bak der så står alt det du skal bruke når du skal lage sånn der... Ja, så den trenger vi ikke å skrive ut opp. Barer. Men jeg tenkte at jeg skulle ha en prøverunde av det før vi filmer videoen. Ja, vi har også noen havremel. Nå skal jeg ta meg til Petter. Havremel. Jeg har glutenfri havremel. Og så har vi glutenfri bakemiks. Så har vi denne glutenfri chorizo-pølsen. Nei, ikke glutenfri chorizo-pølsen. Vent da. Glutenfri bakemiks. Og så har vi vegansk chorizo. Som jeg legger inn her, jeg glemmer. Hvordan skriver chorizo? C-H-O. Pia prøver å finne ut hvordan man får flert. Sånn, ja. Vi driver og tar bilder av videoen vi har filmet til i morgen. Oi! Det ble lyst og fint! Som er en vintersuppe, så dere kan glede dere til å se den. Den ble veldig, veldig god. Det ble alt for lyst. Jeg har spist litt mer enn Pia, fordi Pia nettopp... Eller Pia ble plutselig mer opptatt av å... Ja, men jeg vil ha et fint bilde til kokeboka. Ja, til kokeboka? Ja, altså ikke... Vi kommer jo til å lage den her flere ganger. Hvis vi skal ha den i kokeboka. Ja, det er ikke det jeg mener, men altså, det kan være greit å ha med sånne testbilder av noen av rettene. Hvis du skal sende inn til folk. Hva mener du hvis jeg skal sende inn til folk? Det er du som er sånn gæren og gjør sånne ting, ikke jeg. Ok. Da farter Gurua går igjen. Yes. Knirk. Hun skal til Petter og sove der. Ta med seg litt suppe til han. Fordi at i dag har vi funnet opp god vintersuppe, folkens. Ja, den var kjempegod. Videoen har kommet ut når dere ser det her mest sannsynligvis, så... Eller, egentlig ikke, fordi at Guro legger sikkert ut den her før hun drar på jobb i morgen. Yep. Så nei, dere får ikke se vintersuppe klokka 7 i morgen tidlig. Men den kommer i løpet av mandagen, var vel egentlig det jeg skulle til, eller frem til. Vi har også en liten bursdaghilsen. Det er Tuva som... Nei da, det er Henny som har sendt oss en melding og spurt om vi kan gratulere... Fotballproffen Tuva Bjørklund. Bjørklund. Med dagen. Så ikke sant? Gratulerer! Gratulerer med dagen! Ikke sant? Nå skal jeg dra. Jeg kan ikke vuppe så veldig mye, for da knirker de stort. Og jeg skal redigere videoen som skal ut i morgen. Men jeg tror jeg likte måten vi filmet ingrediensene på i dag. Vi har testet ut litt nye ting, eller nye måter å filme på. Pluss at vi filmer med det nye kameraet, og fy fader for en kvalitet. Å herregud, den jakka her er kjempetung. Og litt for stor, Gro. Litt for stor. Ja, Petter kledde på meg i dag, skjønner jeg. Fordi at han fant ut at jeg måtte jo ha på meg omklærne her. Siden vi skulle være ute og det var kaldt og sånt. Ja, men du har jo ikke vett på å gjøre det selv da. Jo, jeg hadde jo det, men det her er jo jakka hans. Det er liksom jakka han hadde på seg når han jobbet som elektriker. Kjekt å ha. Den er stor. Stor jente. Si ha det da. Ha det. Jeg har jo helt glemt å snakke om en veldig viktig ting. En stor, stor viktig ting. Og det er at Ed Sheeran har kommet med nye sanger. Det var på fredagen, tror jeg. Jeg tror det var torsdagen eller fredagen, jeg husker ikke. Dagene går litt i ett fordi jeg var syk, det skal jeg innrømme. Men jeg la ut bilder på Instagram, og fordi at altså, han har jo ikke lagt ut, altså, eller lagt ut, han har ikke kommet med ny musikk nå på over et år. Han har jo hatt en velfortjent pause, det skal han ha. Men for oss som er fans, så har vi jo savnet å få ny musikk fra han. Men nå har han kommet med to sanger. Det er Shape of You og Castle on the Hill. De ligger på Spotify. Det ligger sånn lyriksvideo på kanalen hans på YouTube. Jeg vil si at jeg synes Shape of You var den beste av de to, men det er absolutt ikke, altså,
Det betyr ikke at Castle on the Hill var dårlig. Jeg bare synes Shape of You var på en måte den beste av de to, da. Så jeg tenkte bare at jeg måtte dele det med dere hvis dere er Ed Sheeran-fans, sånn som meg. Altså, han er en av de mest talentfulle musikerne jeg vet om. Altså, stemmen hans er et instrument i seg selv, men bare sangen han skriver, altså, nei, hoi, geni, sier jeg bare. I'll leave it at that. Nå er jeg nettopp ferdig med å redigere videoen som skal opp. Da, altså i dag, for dere, mandag. Jeg må si det at av alle matlagingsvideoene jeg og Guru har lagd, så tror jeg faktisk det her er den jeg er mest stolt av. Den ble bare bra. Mye av det er på grunn av at jeg er så fornøyd med kvaliteten på kameraet når vi filmer med det her. Altså, nei, det er noe... Så utrolig bra. Dette er første videoen faktisk jeg redigerer som er filmet med det nye kameraet, fordi at Guro har redigert videoen og hun har filmet med det selv, fordi at jeg har vært syk eller så var jeg på jobb og liksom sånne ting. Men kjempefornøyd. Det er jo bare så utrolig bra. Så nå er den ferdig med å eksportere her. Noe som vil si at jeg kan ta den over på den andre PC-en og få lastet den opp. Så skal jeg redigere vloggen fordi at klokka er sånn 11:30. Så det er på tide å gå og legge seg snart. Jeg må opp. Jeg tenkte jeg skulle stå opp klokka 10 i morgen. For jeg skal prøve å være ferdig dusjet og sånn til Guro kommer hjem fra jobb. For i morgen så forhåpentligvis så fortsetter jeg å føle meg i sånn form som jeg føler meg nå. I dag har jeg ikke hatt feber. Jeg har vært veldig slapp. Men det er jo fordi at jeg nå har vært syk i såpass mange dager. Men jeg håper det at den holder seg sånn til i morgen. Jeg klarer ikke å krysse... Det her er liksom meg som krysser fingrene. At jeg holder til i morgen, for i morgen så har vi planlagt en YouTube-dag med å filme en del videoer og sånne ting. Pluss at vi må skrive blogginnlegget som skal til den videoen som jeg nettopp har redigert. Og nå mister jeg stemmen enda mer. Flott. Men jeg sier takk for meg og god natt nå, sånn at jeg får redigert vloggen også, sånn at jeg kan gå og legge meg. Og så ses vi i morgen. Mwah.